og velkommen til en ny vlogg her fra Sri Lanka. Og hvilken bedre måte enn å starte denne vloggen på enn ved denne broa. Du har garantert sett den, Nine Arch Bridge. Og vi hadde akkurat den beste opplevelsen vi kunne ha fått. Dog, vi skapte jo den litt selv nå. Vi har stått i den skråningen her og ventet på toget. Altså, jeg er nesten litt sånn målløs jeg nå. Og vi skal ta dere litt med på bak kulissene her, men nå har starten av dagen gått på å få de bildene og de filmene vi har lyst til å få herfra, når det først gjelder. Når toget er med bilder på kamera. Nei, det er på broa da. All this tension just Altså, for akkurat this. sola fikk vi sola kom akkurat og toget var litt bort. Det er sånn. Wow. Altså, akkurat her skjedde det. Da sto vi, kyssa, toget kom, fikk en reel, sykt bra bilder. Det var skikkelig gøy og virkelig liksom, man har sett for seg noe i veldig lang tid. Vi har jo liksom sett bilder og film fra denne broen her i all tid. Og nå er vi her selv, og vi bare skaper vårt eget bilde. Og det er skikkelig gøy når man får det til. For det var litt sånn der, ja, når kommer toget? Ja. Nei, veldig, veldig gøy. Sol i ansiktet. Boom. Oh, we made it. Altså, det høres kanskje litt sjukt ut, men det var nesten sånn, etter toget hadde passert, vi visste at nå fikk vi bildene, vi fikk reelen vi ville ha, så begynte vi nesten litt å grine. Det er sikkert sjukt for noen, men altså, det var sier vi legger så mye passion i å være rett sted, rett tid. Jeg vet ikke. Det kan vi snakke om senere, men... Altså, jeg merker i hvert fall at det er veldig gøy å være ute igjen og skulle liksom skape bilder på denne måten. For det er veldig lenge siden vi har gjort det, og det gir oss så sykt mye. Ja, Det er helt vi gjør sykt, det. men det er skikkelig gøy. Det er det her vi vil drive med. Mm. Og Det er noe når vi haiker i Birkenstocks, da vet vi at vi er i utlandet. Og så kan det jo nevnes bare sånn superkort når vi står her. Det er jo ikke et sjokk at det er mye folk her. Vi var her litt tidligere, rundt 8, da var det typ ingen her. Men det første toget som kommer, der de fleste vil ha bilder av, akkurat vi også, kommer 9:20 sharp på morgenen. 09:20. Ok, men vi må pakke ned riggen litt her. Vi fikk tilsynelatende det her stativet til å stå. Alltid litt sånn struggle når vi skal ha de couple-bildene våre, så det står litt sånn, ja, der. send oss melding hvis du vil være med oss på reise og ta bilder av oss. Jaha. Kanskje vi må begynne med det, ass. Det har vært nice, ass. Vi trenger noen å reise med, og som er keen på å ta bilder av oss. Det hørtes veldig selfish ut. Men det er ment som en god måte. Nei, vi skal ikke få oss helt der enda. Altså, det er jo noen småbutikker her, blant annet den lille her. Du kan kjøpe litt sånn bakvarer, kokosnøtter, og så har du noe på andre siden der også. Det tenker jeg er litt viktig, at i hvert fall sånn, det vi ble litt overrasket over, er at det var relativt rent her. Sånn lite søppel, og jeg tror en del turister legger igjen ganske så mye søppel. Jeg liker å tro at de tar vare på området her. Det er mange innom her hver dag, altså. Så det minste vi kan gjøre er i hvert fall kjøpe noe å drikke eller legge igjen noe her. Man merker at de er skikkelig glad for å se turister igjen i hvert fall. Ja. Altså, de er så glad. Og vi har pratet med noen tuk-tuk-sjåfører også, bare sånn, måten det var så stille på her i typ 1,5 år under korona. Og tenkte at da kommer sikkert hundrevis av folk hver eneste dag, og så bare, boom, borte, helt borte. Og nå er det masse folk tilbake, og det er gøy å være en del av det. Men la oss ha en kokosnøtt. Får oss litt, litt energi, som sagt. Ikke noen frokost enda. Men det er litt sånn vi holder på. For de som ikke har drukket det, altså det er liksom, det er bankers uansett hvor du går. Altså det skal godt gjøres å få en kokosnøtt som ikke er god. Så har den sykt mye sånn, hva var det vi lærte om det? Den har sykt mye sånn, bare sånn en kokosnøtt om dagen kan gi deg veldig, veldig mye greier da. Veldig lite spesifikt. Det kan gi deg masse greier, jeg vet ikke hva det er. De sa så jeg drikker 3 om dagen. Ja, det virker kanskje 1 eller 2. Pro tip, hvis du har lime, bare skvise litt oppi.
Det digg, ass. Vi kom hit helt rolig, men også bare får vi fanget det akkurat som vi gjorde. Prøvde oss masse frem og tilbake. Jeg tenkte der, Kajsa var sånn, nei, vi prøver dit, og så ender du opp med å ha rett, og det er skikkelig gøy da. Hvordan vi jobber bare der på å bruke god tid. Vi sto nesten 40 minutter nede i den skråninga og ventet. Nei, det er gøy, ass. Nei, så definitivt adrenalin. Så ja, drikker kokosnøtt, viser det litt rundt, kom oss tilbake, så får vi se hva som skjer. Litt sulten også. Så hadde vi ikke strøm på. Vi hadde jo ikke strøm i dag tidlig. Jeg leide en Airbnb, vi skal vise dere den etterpå. Superkoselig dame. Vi hadde ikke strøm i dag tidlig, så vi fikk liksom ikke lada den, så det er litt upraktisk. Dusjen var litt sånn halvveis. Ja, det er gøy. Skal vi kjøre sånn clickbait? We went from $1,000 per night to $2. 20. Ja. Jeg tror vi må slutte å filme, ellers blir det så mye rart. Det er litt folk. Klokken 8 så var det ingen her, liksom. Nei. Det var ikke sånn at vi måtte stå opp i soloppgangen nå. Det var Nei. Jeg tror det er litt gøy med sånne lokale grupper som bare driver og reiser litt rundt. Det minner litt om East Java. Jeg vet, det var det jeg tenkte. Sånn bra. Veldig internt. Så her har vi det. Masita. Så der nede sto vi på den siden der. Klatret litt ned dit. Mens de fleste satt liksom de satt her. Og så kom toget kjørende forbi. Ja, så og det var litt sånn usikker på om man kunne sitte her når toget kom, men det kan man tydeligvis. Ja, altså greia var at det kjørte veldig sakte. Så det var ikke noe. Men kjørte du litt fort også da? Vet du hva, jeg la egentlig ikke så mye merke til det. Jeg var litt i egen verden når det kjørte forbi. Men Jeg tror de kjørte ganske fort. sykt mange som hang ut av vinduene og sånn Ja, på toget, fordi alle tar det. Vi skal ta det om et par dager, faktisk. tenkte jo det. Så kan man gå oppi der og så ta bilder ned hit. Det er litt sånn rart når man har sett et bilde i flere år, og så er man her selv. Men veldig, veldig kult. Akkurat nå så er vi litt sånn, vi var liksom der oppe i 2 timer, og så klarte vi det vi skulle gjøre, og nå er det litt sånn, hva har akkurat skjedd? Så jeg tenker at det som må skje nå er at vi må få oss litt mat. Vi stikker inn til Ella Town. Ja. Hæ? Nine Arch Bridge, check. Det er deilig å si. Det er gøy å si. Velkommen til stedet vi skal tilbringe de neste 3 nettene her i Ella. Eller nå har vi allerede sovet her 1 natt, men en ganske så nice Airbnb. Ja. Her har vi det vi trenger. Det er litt store kontraster fra de forskjellige bostedene vi har bodd på til nå, men vi liker det. Vi liker litt kontraster, og så lenge man typ har en seng, bonus og kjøleskap, dusj, toalett, altså dritstor flatskjerm. Se. Fint. Vi kan sitte her med litt morgente før vi bare ut her. Wow. Så greia nå er at vi er i Ella i Sri Lanka, og det er vel cirka sånn midt i landet, bare sånn for å få en liten sånn satt det på kartet. Fordi vi har egentlig holdt oss til ganske sør i Sri Lanka, hvor liksom hav og bølger og alt sånt er. Og så har vi tatt bilen opp og skal nå ta en liten rundtur. Så nå er vi altså i Ella, som er 3-4 timer unna der hvor vi har bodd de tidligere ukene. Så her har vi i hvert fall balkongen. Ja, det er typ det vi trenger. Jeg tror vi betaler ca. 700 kroner for å bo her 3 netter. Så det er ganske, ja, det er decent, og det er rent her. Hun som driver, eller eier, hun som bor under her da. Så hyggelig, så hjelpsom, og ja, bare super på fra vi liksom entra her.
Men jeg er så glad for det vi fikk til der nede på broa. Det er liksom dagen satt. Jeg har I hvert fall en del vi skal få gjort når vi drar på kafé nå. Det er liksom, ja, vi har en del ting som må på plass. Så vi har en rute vi skal reise her I Sri Lanka, men vi har ikke bestilt så mange hoteller ennå, og så har vi akkurat extenda visa, så vi kan være lenger, men... Da må vi finne ut hvor vi skal være. Ja. Og så går det, altså vi har vært veldig spontane frem til nå, men vi har merket at det har ikke nødvendigvis lønnet seg, fordi det er ganske crowded nede I Sri Lanka nå, og mye er opptatt, I hvert fall. I hvert fall der hvor vi vil bo da. Ja, typ I den enden av skalaen vi vil bo, typ, av de kravene vi har. Så det her vi bor, altså, ligger jo ganske sånn sentralt til også, så det bare rett ut på veien. Men du har 10 minutter, kvarter, maks gange, så du med Nine Arch Bridge der. Og ned her så har du også sånn type 10 minutter å gå ned til sentrum, ellers det bare å hike med en tuk-tuk, betale 200 rupier, så du der nede liksom. Brrr. Altså det litt kjøligere her. Ja, det det. Og det verste at det sikkert sånn 20 grader liksom. Men det kaldt nå, eller det begynner å bli kaldt, begynner å regne litt. Ja, det absolutt ikke gærent. Men chill. Deilig. Nå kommer en tuk-tuk, skal se om han leder. Det sånn overalt. Det alltid tuk-tuker overalt, men når du først trenger en, neida. Ja, der kommer en. Hello. Hi. Can anybody drive? Yeah. Yeah. Cool. Yeah. Alright. Det kaldt, ass. Ja, det litt kjølig. Ja, shit. Vi fant en litt hipp restaurant her også. Ja. Vi var forberedt på å bare spise rice and curry. Det godt. Ja, det litt sånn tryggere å spise enn mat for magen vår. Ja, det det. Boom! Voilà! Smoothie bowl, fruktbowl og avokadotoast. Altså. Og så klart varm te, fordi det kjølig. Så det synes vi å drikke det her. Altså, noen synes sikkert det galskap å kjøre langt inn I landet og ikke spise lokalmat. Men når vi finner dette her, så har vi lyst til å prøve det. Og det ser jo helt utrolig ut. Så oh yes. Let's dig in. Vi som litt sånn kresne på smoothie bowls og sånn. Men det her ser... Det var veldig godt. Oh, nice. Det var faktisk veldig godt. Okay. Nå skal vi på tur. Woo! Ok, de norske fjellappene har inntruffet oss. Og vi altså nå de raskeste I hele Sri Lanka. I hvert fall I Ella. På med hoka, treningstøy og Northug-grillen, da det klar for å gå. Men vi jo I høyden, så det litt digg. Ja, så nå planen altså å gå til et lite utkikspunkt. Det bare sånn en liten lokal topptur. Ja, men greia I hvert fall at vi har nå bare sittet og prøvd å jobbe litt, finne litt ut av hvordan reisen skal skje videre. Men det jo ikke lett. Altså, det så utplukka når vi sitter midt I prosessen nå. Det ser kanskje 2 uker frem I tid da. Spesielt på sørkysten av Sri Lanka. Det liksom, som regel mest hipt å være. Altså, man finner liksom ikke noen sånne steder som litt sånn at det OK pluss standard på det. Ja. Men gjerne kan vi dodge disse resortene og sånn. Men uansett så bestemte vi oss for nå å ta en liten solnedgangshaik. Ja, det blir ganske nice. Jeg tar sånn 20 minutter fra der vi bor, tror vi da. Jeg vet ikke helt hva som skjer.
Men vi er forberedt på alt. Hello, sir. Hello. No, thank you. Maybe on the way down. come back. Thank you. Waiting. Yes. I utlandet så er vi egentlig litt vant til å liksom ha på oss vanlige klær og Birkenstocks når vi hiker i en time hver vei. Det er sjukt rart. Det bare er sånn switch. Da er det på med skjorta på locations og sånn. Mens i Norge har vi vært liksom fjellreiter og turtøy i 2 år, basically. Birkenstocks er supernice. Vi elsker Birkenstocks. Vi har jo jobbet litt med de også. Det er kjempeålreit. Det er godt å hoppe inn i hokene også. Ok, se på det her. Se på det her. Altså, Wow. altså, ja. Wow. Det er Wow. sykt fint. Her har vi utsikten. Får ganske fort betalt for gåinga. Absolutt. Men altså, det var da 15 minutter, og så er vi på toppen av det her, liksom. Det er ekstremt deilig å være tilbake i fjellet. Altså, det er beskrivelig deilig, faktisk. Jeg trodde ikke det skulle være... Altså, jeg trodde ikke jeg likte fjellet så godt, men jeg gjør det, tydeligvis. Deilig, da. Wow. Så vi tenkte å kanskje prøve å gå ut dit. Men vi får se. Men deilig å bare få litt nye impulser. Det har vært, altså, jeg klager ikke på mye strand og sånn, men nye impulser er alltid nice. Og det er altså så mange fine fjell rundt her. Ok. Det var sånn når vi begynte å gå nå, så jeg var nesten litt sånn skuffet over at det var så kort. Vi var sånn, vi har litt lyst til å gå lenger. Det kunne gått litt lenger. Så, men det er jo noen andre fjelltopper da, så det er jo kanskje vi skal vurdere, sånn oppriktig vurdere det. Det var liksom ikke helt i planen, men... Løse oss litt opp på det, for det er en tur som i hvert fall er litt lenger. Ja, og det var sykt deilig å gå nå, merket vi. Så det kan jo hende at vi går på en smell i morgen og bare merker den 15 minutter nå, men... Det kan godt være, vi er høyt oppe også, så... Men la oss prøve å gå ut dit, cirka. Skal vi gjøre det? Let's do it. Vi møtte på noen lokale, så spurte jeg sånn, did you go all the way over there? Bare sånn, no, we failed. It's very... Bare sånn, ja, er det ikke mulig, liksom? Bare sånn, oh yes, but then it's getting something called hiking. I gutta med jeans. Det er gøy da. Det er morsomt at det er forskjeller på det. Og så er det jo klart. Men det er bra at folk snur hvis de ser at det er utenfor deres grense. Det er jo kjempebra. Og går de forsiktig her da, for det kan være litt sånn sleit. Det blåser litt da. Wow! Wow. Det her er gøy. Det her er gøy. Det er noe helt annet ass, enn det norske landskapet. Wow. Så jeg tror vi skal prøve å ta til bilder. Spesielt før hvis det kommer noen andre her også. Så la oss prøve det litt. Right. Jeg tror kanskje her nede kunne vært litt kult ass. Ned der liksom, satt opp stativet her. Bare kada! Skjønner du? Kada! YouTube, det er ikke gunner, det er kamera. Kada! Wow. Altså, det er helt sinnssykt fint her. Altså, kommer ikke over utsikten i det hele tatt. Det er skikkelig godt å være tilbake i fjellet. Men greia nå er at klokka er ca. 5:15, og det er typ solnedgang. Og her blir det mørkt. Det begynner å bli veldig mørkt. Så vi må bare begynne å komme oss tilbake, egentlig. Veldig fint. Litt sånn hektisk her oppe. Var også litt sånn rart å filme oppe i fjellene igjen, og så har vi vært med stranden og palmen og sånn. Nei, men det har vært veldig bra. Fikk noe godt ut av det her. Håper det. Oi, du må ikke slippe. Nei. Vi avslutter vloggen nå. Det er nok like greit. Jeg tror det. Så håper jeg følget i dag har vært innholdsrikt. Jeg føler vi har fått gjort en del i dag i hvert fall.
Har ikke ligget på latsida. Nei, absolutt ikke. Vi skal fortsette med vloggingen. Vi er et bra flow om dagen. Next up er Candy. Vi får se om det blir en vlogg der, eller om det bare blir å gunne rett igjennom. Jeg tror kanskje det. Men det kommer flere vlogger, så stay tuned. Husk gjerne å abonnere hvis du følger med og liker det vi gjør. Vi trenger hver eneste en av dere, så at vi kan fortsette å gjøre det her full tid. Wow. We made it, Kajsa. Ok. Men nå begynner det oppriktig å bli Ja, nå begynner det å bli veldig mørkt. Nå må vi pakke det, altså. Vi har lys på mobilen, heldigvis. Ja. Vi ses i neste vlogg. Takk for følget. Abonner.